Er du en katt? Er du et kryp? Nei, det er kattekryp. Halla, kattekryp her, og velkommen til en vlogg. I dag skal jeg kjøpe meg Nintendo Switch. Det ble veldig spontant, fordi jeg var inne på internett her. Så søkte jeg over Nintendo Switch på lager i 6 butikker i hele Norge. Jeg bare, ja, får sjekke ut hvilke butikker den er på lager da. Og så er det ekspert Gran. Og det er liksom den eksperten som er liksom i nærheten av der jeg bor. Så nå er den reservert, og jeg kan hente den så fort som mulig. Men akkurat stått opp, akkurat dusjet, bare måtte ta på en t-skjorte. Bare fordi jeg skulle filme meg selv, da måtte jeg bare ta på en t-skjorte. Akkurat nå skal jeg bare skaffe noen til å kjøre meg, sånn at jeg kan få kjøpt konsolen. Jeg sitter og spiller Minecraft. Vi ses etterpå. Venter på Even. Even, si hei! Jeg snakker med Even i telefonen. Even kommer og henter meg. Så vi skal dra til butikken for å kjøpe en Nintendo Switch! Woohoo! Jeg er hypet for det da, veldig. Er du hypet, pus? Var det bra, pus? Yes, da er vi på vei til Gran for å kjøpe konsol! Gøy! Gøy med masse til å kjøpe Nintendo Switch. Det blir gøy. Gran! Da er vi på Gran. Nå skal jeg inn og kjøpe meg en Nintendo Switch. Så det blir fint. Det blir fint. Ja, jeg har kjøpt Switch! Men jeg har ikke noe spill til. Du har ikke flere spill igjen. Jeg har ikke noe spill, men jeg har konsolen. Her er Switchen min. Jeg har ikke noe lyst til å kjøpe det på internett heller. Jeg har lyst til å ha det sånn at jeg kan holde det. Jeg vil smake på spillet mitt, for å smake hvordan det smaker. Da har vi finnet ut hvor det er spill. Spillet er på Hønefoss, så vi må dra til Hønefoss. Shoutout til alle dere på Hønefoss. Takk for at dere har en elkjøp hos dere som har det spillet jeg skal ha. Nå drar vi dit. Road trip, Hønefoss. Nå skal det bli skikkelig digg å kjøpe spill. Vi er nå på Hønefoss i et sånt svært parkeringshus, og Even kjører bilen. Ja. Og Steffen sitter i baksetet. Nei. Har dere hørt den nye låta til Kong Halvor? Den der, vi møtte jo hverandre under helt andre omstendigheter. Jeg har hatt den på hjernen i hele dag. Du driver med oss, Steffen? Jeg spiller Call & Switch. Æsj. Lasten er gratis. Æsj. Ja, da ble det kebab, eller? Det er lekkert. Åh, veldig lekkert. Skriver du med fotballkort, du? Henderson, oi. Saviett. Jeg har ikke peil på fotball, altså. Tusen takk, Elkjøp. Da har jeg kjøpt spillet. Jeg har det her i lomma. Her! Her er spillet! Veldig glad for å spille. Jeg gleder meg også. Det har sikkert sett flere folk åpne opp Nintendo Switchen sin før meg, men det er et stort øyeblikk for meg, så derfor må jeg nesten filmen uansett. La oss sjekke ut hva vi har oppi her. Oi, oi, oi! Ok, dere ser jo ikke noen ting. Men jeg ser det. Kontrollene. Ja, dere ser jo... Nå ser dere i hvert fall ingenting. Det er jo teit, da. Folk har snakket om at de er veldig mye mindre enn det man tror, og det stemmer faktisk. De er veldig små. Da er man to. Ja, men det her går. Det her funker jo... Det funker maskin. Der har vi selve maskinen. Det er som en liten sånn iPad mini, egentlig. Det her er jo faktisk hele konsolen. Og så kan man bare skli det her på, og så bare klikker det. Klikker det på plass. Klikk, klikk. Sånn ser egentlig hele konsolen ut. Du plugger den egentlig bare ned i der. Og da er konsolen ferdig. Så kommer den til TV-en, du spiller spill. Hvis det er noe som skjer, kanskje det ringer på døra, du ikke vil gå ifra spillet, og du bare går til døra og bare, åh, men jeg kan ikke tette på pause, jeg må åpne opp døra, så spiller du på spillet, men så går jeg. Det er gøy, veldig smart. Jeg kjøpte også med meg det spillet her, Zelda Breath of the Wild. Og det som er kult, som Nintendo har gjort nå, alle spillene smaker visst skikkelig vondt. Så derfor må man jo smake. Åh! Det smaker litt som sånn hvis du har løvetann på... Det smaker litt sånn som hvis du har hatt løvetann på fingrene, og så tar du det på leppene. Og så... Jeg gjør det sånn etterpå. Og så har du sånn løvetannsmak på leppene. Sånn
er det det smaker. Det er ikke noe godt. Da har jeg sittet her og spilt litt grann Zelda. Det er faktisk et veldig fint spill, ass. Sånn her ser det ut. Så blir det spilling i morgen. Jeg gleder meg mye, i hvert fall til å spille mer av det. La oss vlogge litt i morgen også, så blir vloggen litt lenger. Jeg fikk testet Nintendo Switchen på toget nå, det var utrolig digg. Men, når jeg var på vei hjem, så fant jeg ned i gata her, så fant jeg en veske. Og oppe i veska var det en telefon, men det som er så trist med telefoner, du aner ikke hvem de er sin. Jeg håper den som eier telefonen ringer, jeg skal prøve å holde liv i telefonen ved å lade den opp. Helt til noen ringer den. Håper du som eier den telefonen her ringer telefonen, så jeg kan ta den og si at hei hei, jeg har telefonen din. Ikke vær redd. Ellers så skjer det ikke så mye. Jeg skal legge meg nå, fordi klokka begynner å bli mye. Halla, da er det dagen etterpå, og jeg har nettopp stått opp. Jeg fant ut hvem som eide telefonen, så nå er telefonen og veska tilbake til den som eide den. Yes! Ja, det var koselig. Men i dag så tenkte jeg kanskje at jeg skulle farge tilbake håret. Det blir nok ikke helt den originale hårfargen, det blir nok litt brun, lysere og brunere, tenker jeg, enn den originale. Jeg spiller litt mer Switch. Jeg har spilt så mye Switch. Eller hvor mye Switch jeg har spilt siden jeg fikk Switchen. Den følelsen når du blir lagt til i en Snapchat-gruppe og ingen vet hvem du er. Og nå vet jeg hvem jeg er. Det er hyggelig da. Koselig. Jeg vet ikke om de vet hvem jeg er egentlig, men... Nå har jeg satt meg ned for å farge håret. Jeg har tatt på meg denne samme t-skjorta som jeg hadde på meg sist gang, da jeg farget håret sist gang. Og... ja. Nå er jeg klar. Det blir nok ikke min originale hårfarge, men det blir noe i nærheten. Nå skal jeg knipse, og så er håret farget. Det er helt magisk. Begynner jeg å få litt mørkere hår. Jeg må vise dere det nye mobildekselet mitt. Det er ganske kult. Bare... se på det her! Selfie light, selfie lys. Selfie lys. Så det er kult. Nå skal jeg knipse, så har jeg fått tørt hår og alt mulig, så får du se hvordan det blir. Da er i hvert fall farget litt tilbake som det var. I forhold til som det var. Så da ble håret mitt sånn nå. Nå tenker jeg at jeg skal legge meg og redigere det her i morgen. Yeah! Jeg holder kameraet litt høyt oppe, for da kan jeg holde hodet bakover samtidig. Da er vloggen over. Hvis du likte vloggen, legg igjen en like. Hvis du vil at jeg skal gjøre noe annet, legg igjen en like. Hvis du vil ha GTA, legg igjen en like. Og ja, det kommer mer GTA. Og ja, det kommer mer Steep. Jeg måtte bare bli ferdig med den vloggen her før jeg kunne spille noe GTA eller Steep. Så det kommer nok ganske snart, skal du se. Så snakkes vi i neste greielager. Ha det bra alle sammen. Kattekryp ut. Pow!